Rigtig mange tak, fordi I kom her i dag på instituttets vegne og kvalitetets vegne. Det er jo Institut for Læring og Filosofi, I besøger her. Og jeg er på Instituttet for Læring og Filosofi. Og Søren kommer senere og siger noget på vegne af samfundsvidenskab i kvalitet. Vi er rigtig, rigtig glade for at kunne fejre i dag sammen med jer, at I knytter Thomas Nordahl til os endnu tættere, end han har været før. Vi har brugt hele formiddagen til at kreere projekter, samarbejder, vi kan forestå, men det skal nok blive rigtig godt for os. Ellers har jeg fået videre, så er det super, super hurtigt, og det vil jeg gøre, fordi vi kommer i knæ senere med alle jer, der skulle have kaffe og ind igen, og Thomas skal nå et fly og sådan noget. Så derfor så tror jeg, at jeg vil give ordet med det samme til prodekanen for samfundsvidenskabelig kvalitet, Søren Christiansen, som vil motivere adjungerende. Og derefter så kommer Thomas Nordahl. Tak, Annette. Kan I høre, hvad jeg siger? Det lyder sådan. Men jeg vil også gerne have lov til på vegne af samfundsvidenskabelig kvalitet at sige velkommen til alle sammen, og naturligvis særlig velkommen til dig, Thomas Nordahl. Mit navn er som sagt Søren Christiansen, jeg er prodekan på forskningsområdet på det samfundsvidenskabelige fakultet, og det er en fornøjelse for mig at introducere Thomas, og jeg vil gerne på vegne af fakultetet sige dig tak for, at du har takket jer til udnævnelsen, som jeg vurderer på den her læring for Institut for Læring og Filosofi. Og tak fordi du her i dag vil med til at dele dine tanker omkring lærer og pædagogers kollektive forventninger og mestring med os. Det er for mig et vældig spændende tema, der rækker langt ud over det læringsteoretiske område, og det er det, jeg vil meget til at høre mere om. Fordi jeg er kender sådan, det der mange af jer gør, så kan jeg sige, at han er daglig der professor i teologi ved Højskolen i Indland i Norge, hvor han også er leder til at få fastsatte uddannelsesforskning. Hans forskning har centreret sig om forskellige pædagogiske temaer og problemstillinger. Han har ledet en lang række store forskningsprojekter med fokus på blandt andet læringsmiljø, problemadfærd, inklusion af børn og unge særlige behov, specielt når vi kan passe med sig og meget mere. Af flere af jer har været kendt for sin arbejde med udviklingen af LD-modellen. Det er en pædagogisk model for analyse og systematisk arbejde med skoler og læringsmiljø, baseret på systemteoretisk tænkning, og det er med fokus på de forskellige variationer og interne strukturer, der karakteriserer skoler og pædagogiske institutioner. Det er en model, der har fundet stor udbredelse i Norge, og ikke kun i Norge, men også en række andre lande her i Danmark, hvor den bliver jo aktuelt anvendt og afprøvet. Se, vi udnævner Thomas Nordahl til at her professor, fordi vi mener, at han med sin stærke faglighed og sine erfaringer vil kunne bidrage ret afgørende til den faglige udvikling, som finder sted hos os. I den fagkyndige bedømmelse, hvis sådan en bliver lavet, og den ligger til grund for selve udnævnelsen, der fremhæves af en række forhold. Det hedder eksempelvis, som nu citerer jeg direkte fra bedømmelsen. Thomas Nordahl har gennem sine mange undersøgelser bidraget til udviklingsarbejde og publikationer, der ser sig centralt inden for nordisk pædagogisk forskning og i samspil med skolesystemerne. Det fremgår også af indstillingen, at Thomas, som citerer igen, publicerer flittigt og i forskellige formater, og at han samlet set har rig erfaring med at indgå som ekspert i forskellige politiske sammenhænge. Med udpegningen af Thomas Nordahl, som er en professor, ser vi altså frem til at styrke forskningen inden for læringsområdet, og måske særligt inden for skole- og dagtilbudsområdet. Udpegningen ligger så også i tråd med, og i ganske god tråd med, fakultetets mere overordnede strategi. Vi har et ønske om at etablere et antal stærke forskningsinitiativer, der bidrager med forskning af høj kvalitet inden for de faglige områder, vi prioriterer. Og i den forbindelse så anser vi tætte bånd til stærke forskere fra andre institutioner, og naturligvis også i form af forskningsnetværk, som en helt nødvendig forudsætning for det. Derfor har vi også en meget klar forventning om, at vi med tilknytningen af dig, Thomas, får skabt nogle rigtig gode forudsætninger for at etablere og realisere forskningsprojekter med stor videnskabelig tyngde, dels som sagt inden for skole- og dagtilbudsområdet, men også inden for læringsorienteret forskning mere generelt. Samtidig ved siden af det, så har vi et mål om at styrke det, der er til at omtale som forskningens samfundsmæssige gennemslagskraft. Eller det, som nogen kalder for society impact.
Vi ønsker, at vores forskning skal adressere væsentlige spørgsmål om problemstilling af samfundet, og det er så vigtigt, at det skal blive grundlaget for positiv forandring. Og forudsætninger for, at forskning kan på samme tid gennemføres, er jo for det første, at den deles med og spredes til relevante målgrupper og aktører. Det vil sige, at man har blik for, at man aktivt udnytter vidensspredningens forskellige kanaler. For det andet, at relevante aktører involveres og gøres i stand til at anvende den forskning, der bliver produceret. Det er så også det, der er til omtale som transference eller vidensomsætning. Vi kan ikke overvise om, at du, Thomas, med dit skarpe blik for koblingen mellem teoretisk viden, solide empiriske data på den ene side og praksisudvikling på den anden, vil være med til at realisere også den del af vores strategi. Du har igennem dit arbejde demonstreret en veludviklet forståelse for samspillet mellem forskning og praksis for databegrundet udviklingsarbejde og forretningsprojekter i det hele taget. Og vi er sikre på, at den forståelse sammen med rigtig gode kolleger fra Institut for Læring og Filosofi vil være med til at skabe forskning og forretningsprojekter med betydelig samspil med gennemslagskraft og forretningsprojekter. Det er meget godt at sige forskning, der gør en forskel. Den her forelæsning og arrangementet efterfølgende er jo en slags startskud til et mere formaliseret samarbejde. Som sagt, Thomas, det ser vi frem til. Vi ser frem til at inspirere dig endnu tættere i den forskning og uddannelse, som bliver stedet her hos os. Og vi ser frem til hele interessante projekter, der vil vokse ud i det kommende års samarbejde. Så Thomas, endnu en gang velkommen til samfundsvidenskabelige fakultet, scenen og mikrofonen er din. Tusen takk for det, og tusen takk, Søren, for veldig hyggelige og gode ord. Og først og fremst, tusen takk til Universitetet i Aalborg, som har tildelt meg denne titelen. Det setter jeg veldig pris på, og jeg virkelig takknemlig for å ha fått den muligheten, og jeg skal forsøke å følge opp de intensjoner som ble uttrykt her tidligere, så godt jeg kan. Og ikke minst, tusen takk til alle dere som har kommet. Det her overgår alt hva jeg hadde drømt om. Jeg hadde ikke trodd at så mange skulle komme hit. Så det er utrolig hyggelig for meg å se at det er så mange her som vil være her litt sammen med oss. Mange ansikter kjenner jeg igjen her, så det er veldig, veldig hyggelig. Og når jeg da skulle holde det foredraget som jeg nå skal holde, så var jeg også heldig at jeg kan selv bestemme hva jeg har lyst til å snakke om. Og det jeg vil snakke om, det står her. Altså, det handler om lærere og pedagogers forventninger til egen mestring, og særlig knyttet til et kollektivt perspektiv på det. Så det er det tematiske området. Jeg kommer til å belyse det litt med forskningsresultater, og primært danske og en del ganske ferske resultater fra prosjekter vi har i Danmark. Men skal forsøke å knytte det hele tiden til det temaet her. Vi har i Danmark nå data på omkring 5000 barn i dagtilbud, eller 5500 barn i dagtilbud. Og de siste dataene der ble publisert på mandag, da åpnet vi det. Og jeg har allerede rukket å se litt på de dataene, og da er det et tema som jeg skal ta utgangspunkt i. Og det er knyttet til det her, altså det vi kan kalle utfordringen ved sosial arv. Hvis vi ser her, så har vi kartlagt barn, og vi har opplysninger, og her har jeg nå spesifikt sett på barn av mødre med grunnskole, og barn av mødre med høyere utdannelse eller videregående utdannelse etter gymnasiet. Det de to figurene her handler om, det er den blå søylen, det er barns sosiale ferdigheter, der kontaktpedagogene i dagtilbud har kartlagt og gitt uttrykk for hvert enkelt av de 5500 barna sine sosiale ferdigheter, 4- og 5-åringer. Og da ser vi at på den skalaen her, så er det da mellom barn av mødre med grunnskole og barn av mødre med høyere utdannelse, så er det 47 poeng i forskjell. Det utgjør for de som er litt bevandret i statistikk på den skalaen 0,5 standardavvik. Og det må betraktes som en stor forskjell.
Men den mest uppsiktsväckande forskjellen, och kanske inte helt överraskande, den ser vi på språkliga färdigheter. Den röda här. Där är forskjellen mellan barn och mödrar med kun grundskola och barn och mödrar med högre utbildning eller vidaregående utbildning. Den är på 83 poäng. 0,8 standardavvik. Och jag vill nog se si att det är lite vanskligt att vara helt exakt, men utifrån vad vi vet om utveckling så utgör det sannolikt 1,5 års skillnad i språkutveckling. Och det är inte lite. Och det betyder att barn av föräldrar med lågt utbildning, de går ut av dagtillbud med betydligt dåligare språkliga färdigheter än andra. Och varför det är slik är det säkert många grunder till, men en grund kan ha med förväntningar att göra. Har vi lika höga förväntningar till olika grupper av barn? Eller är det så att vi möter barn på lite olika måter och språkligt för vi har någon förutintagna hållningar omkring vad vi kan förvänta? Det vi har haft möjligheten till här är ju att se på hur det är i vi har också på måndag öppnat vi dataportal för skole och där har vi med 70 000 elever i dansk skole. Det är nog sannolikt det största datasättet omkring elever i dansk skole på ett så brett område som vi har. Där har jag bland annat sett på nå mors uttalelse och sist uppnådde karaktär på de två sista trinnen i folkeskolan. Beregnet på samma måte, där vi säger att 500 poäng är genomsnitt och så är 100 poäng ett standardavvik. Det är samma måten vi regner på som i PISA-undersökelsen. Och då är skillnaden här mellan barn av mödrar med kun folkeskola och barn av mödrar med för exempel med mer än 4 års vidaregående utbildning. Den utgör då 92 poäng. Det är nästan ett helt standardavvik. Och då går det faktiskt an att vara lite mer säker, för vi säger att på skolområdet så är normal utveckling i ett fag, normal progression i ett fag i löpet av ett skolår är 0,4 standardavvik. Det är genomsnittligt. Du blir 0,4 standardavvik bättre i ett fag för vart år som går. Och hvis vi då ser på det här så tillser det att i slutten av folkeskolen de två sista åren så ligger barn av mödre i det tillfället här med kun folkeskola de ligger mer än två skolår efter barn av mödre med mer än 4 års vidaregående utbildning. Och starta i ungdomsutbildningarna för exempel på gymnasiet och ligger mer än 2 år efter det är ett vanskligt löp. Och det är inte möjligt att hämta in det här på löpet av 2 år. Vi finner nog av de samma forskjellene när jag har sett på tillsvarende datasett i Norge. Och här må vi också börja diskutera, har det här något med förväntningar att göra? Inte bara med våra förväntningar till barn, men de vuxnas förväntningar till sig själv. Är det möjligt att lyfta de barnen här mer? Eller är det så att vi tror att det inte är möjligt? Och hvis vi tror det inte är möjligt, då vill det vanskeligt låta sig göra. Det de tallene her uttrykker, som jeg mener er en av de store utfordringene i det danske utdannelsessystemet som det er i det norske, er jo at det ser ut til at vår utdannelsessystem nå har blitt bedre på sosial reproduksjon. Og vi har blitt dårligere på sosial utjevning. Jeg pleier av og til å si at det viktigste valget barn gjør når de starter i skolen, det er å velge foreldre. Og det lønner seg å velge noen med høyt utdannelsesnivå. Og jeg er vanskelig for å tro at evner og forutsetninger er så fordelt ut fra foreldres utdanningsnivå. Jeg tror det er en del barn her, særlig av de med lavt utdannelsesnivå, som har et større potensial for læring enn det vi får ut. Och de skillnaderna här är de största vi finner mellan grupper i dansk folkeskola och för så vidt i dagtillbud. Ser vi på minoritetsspråkliga så är nog de skillnaderna vi också ser där handlar nog lika mycket om social klass som det handlar om kulturell bakgrund.
Og det jo da noen grupper også som kommer, som blir veldig utfordret på det her, og som kanskje har noe med forventninger å gjøre. Vi vet også at, og det ser vi i materialet, både i dagtilbud og skole, at det store forskjeller mellom drenger og piker, der drengene kommer dårligere ut. Og for eksempel være dreng og ha en mor med bare folkeskole, og drengen født i november, da har vi noen utfordringer. Da det nesten vi kan predikere at det kommer til å gå dårlig. Og det som forundrer meg veldig i Norge, når vi vet det her, men vi retter ikke inn en særlig innsats. Vi tror på mange måter at det går snart over. De kommer nok. Han bare litt sent ute. Litt umoden. Men snart kommer det. Men jeg redd for at han kommer til å være sent ute hele livet. Hvis vi ikke gjør noe spesielt. Og det her skal vi se litt nærmere på. Jeg kan ta et annet. Det her fra Norge. I det amt jeg bor i, der har vi data på alle 122 skoler, og hver prikk her en skole i det amtet. 22.000 elever. Og det jeg har sett på her hvilke forskjeller er det mellom elever i skolefaglige prestasjoner i gjennomsnitt på ulike skoler. Og her vi inne på et annet område med betydelig variasjon. Altså den D-en der betyr et standardavvik, så det betyr, vi kan godt si, at mellom den skolen i mitt amt, den folkeskolen i mitt amt som gjør det best med elevene, og den som gjør det dårligst med elevene, så har forskjellen i barnas skolefaglige prestasjoner i 2,5 skoleår. Og det i en offentlig grunnskole som har lik finansiering, samme målsettinger, men stor ulikhet. Så ikke bare finner vi variasjon i skoler, men vi finner også variasjon mellom skoler. I veldig stor grad. Og noe av den samme variasjonen finner vi også i Danmark. Og vi ser også for eksempel at det større variasjon mellom dagtilbud enn det mellom skoler. Vi har jo ofte sagt at det stor variasjon mellom skoler, men vi har nesten sagt at et dagtilbud bra uansett. For det fint at barn kommer i dagtilbud. Men vi ser en enda større forskjell mellom dagtilbud enn det vi ser mellom skoler. Om noe av det kan handle om forventninger som tema her, men også andre forklaringer. Så det kan være en nær sammenheng mellom de variasjoner vi finner mellom og i pedagogiske institusjoner og pedagogers og læreres forventninger om mestring. Altså den tanken om at kanskje har den variasjonen noe med at i noen skoler så tror de at de i stand til å mestre, de tror de i stand til å håndtere de barna de har. Mens i andre institusjoner så det motsatt at de tenker at med de barn vi har så vil det nok bli noen problemer og utfordringer. Eller at vi kanskje sier vi kan ikke forvente så mye mer av de vi har hos oss. Og spørsmålet om det her virkelig med på å bestemme resultater. Den innstillingen vi har. Så dette gjelder både de voksne sine forventninger til barn og unge, men også lærere og pedagogers forventninger til seg selv. Og det det jeg skal forsøke å komme nærmere inn på. Og det forskningsfeltet som da åpner seg knyttet til collective teacher efficacy, som et relativt nytt forskningsområde, der vi har mange forskere rundt i verden har forsøkt å måle den kollektive forventningen til egen mestring som lærere har. Og det utgangspunkt i skole, men det kan helt klart overføres også til dagtilbud, og ikke bare til lærere, men også til pedagoger. Og hvis vi nå går på, mange har hørt om John Hattie og Visible Learning, den oppdateres stadig, og det skrives og nye publikasjoner. Og hvis vi ser på den siste oppdateringen der, så ligger denne collective teacher efficacy, den har en effektstørrelse på 1,57. Jeg skal ikke si så mye om hva det men det har noe med det her standardavvik å gjøre. Og den ligger nå helt i toppen av Visible Learnings oversikt over hva har stor og mindre effekt på elevers læringsutbytte. Altså det her kanskje den faktoren som har størst innflytelse på elevers læringsutbytte, slik det forsket på den faktoren her. Og
Vi kan sikkert diskutere forskningen, men det ikke tvil om at det her har en markant innflytelse på elevers læring i skolen. Den har for eksempel en markant større effekt på elevers læring enn foreldres utdanningsnivå. Og det det indikerer jo at det mulig å kompensere for foreldres utdanningsnivå hvis vi gjør de rette tingene. Det betyr ikke at vi kan utjevne sosiale forskjeller helt, men det betyr at vi kan gjøre de sosiale forskjellene mindre. Men da må vi gjøre de rette tingene. Og hvis vi skal forsøke å definere det, så handler det da om læreres felles tro på sin egen mestringsevne. De lærerne som tror at de elevene jeg har fått, de lærerne som sammen tror og ganske sikre på at de her skal vi klare å løfte opp på et høyt nivå, de får det til. Mens de lærerne som sammen tror at det her kommer til å bli utfordrende, de kommer til å møte utfordringer. Så hvordan hvilke innstillinger vi møter barn med, og ikke minst hvilke innstillinger vi har sammen, ser ut til å være ganske avgjørende for hvordan vi lykkes med barn og unge i dagtilbud og skole. John Hattie sier jo for eksempel om skole og lærere at det kun én ting jeg kan garantere for lærere, sier han, og det at lærere til enhver tid må undervise de elevene de har. Det det eneste vi kan garantere. Men da det også viktig at de lærerne tror at de elevene jeg har fått, de skal få det til, og jeg skal få det til sammen med dem. Og det avgjørende viktig å ikke tenke det motsatte. Det noen elever her jeg helst skulle sett ikke var her. For de kommer ikke til å prestere godt. Og hvis vi begynner å snakke sånn om elever, så kommer det til å gå ut over elevene, viser den forskningen her. Det jo lærere som når de starter etter sommerferien tenker at jeg håper at de to elevene der nå har flyttet i sommer. Men det har de jo ikke. Og det sier noe. Så mer presist så kan vi si at de her kjennetegnes ved at de sammen har en overbevisning om at de klarer å løfte barn og unge. De sikre på at vi i stand til sammen og bidra til at de barn og unge vi her har, kommer til å realisere sitt potensiale. De snakker ikke primært om de utfordringene de har, men om de mulighetene de har med de barn og unge. Og de ser på mange måter ingen umiddelbare begrensninger i det, men ser det motsatte. Og det å bare ha den innstillingen ser ut til å være ganske avgjørende for hvordan elever presterer, i hvilken grad de klarer å realisere det potensialet de har for læring. Det her kan defineres som Pygmalion-effekten. Og den kommer på mange måter ut av eksperimenter som gjort særlig i California. Der en gruppe av lærere har fått beskjed om, og det mange år siden, at nå i høst får dere elever som presterer på et høyt nivå. De har foreldre som engasjert i skole, og de har med seg gode kunnskaper og ferdigheter inn til deg nå. Det her kommer til å gå bra. Og det som da har skjedd, at de lærerne her de har jo blitt fortalt, og de helt overbevist om at de har elever som presterer på et høyt nivå. Det bidrar til at de mest ubevisst gir elever litt mer positiv støtte, litt mer oppmerksomhet, dytter litt mer på, uttrykker litt klarere forventninger til de elevene, fordi de sikre på at de kommer til å prestere godt. Elever som møter den type lærere, de begynner å få høyere forventninger til egenmestring. Her det kanskje allerede på grunn av den støtten etablert en god relasjon. De elevene begynner å tro på læreren sin. Og læreren forteller dem at det her får du til, og da begynner de å tro på seg selv. Og så vil de elevene gradvis arbeide mer på skolen, vise en hensiktsmessig positiv adferd og bedre skolefaglige prestasjoner. Og de elevene der de lærerne i California fikk beskjed om at
de kommer til å prestere høyt. Etter ett år presterte de elevene veldig høyt. Men utfordringen I ettertid for de lærerne var jo, og det vanskelig for de å forklare, det var jo at de fikk helt gjennomsnittlige elever. De var ikke høyt presterende når de kom, men de ble fortalt at de var det. Det var helt gjennomsnittlige elever. Men når læreren trodde det var høyt presterende elever, så skjedde det noe. Og det er den effekten på mange måter den kollektive forventning om mestring uttrykker. Når vi tror på noen, så ser det ut til at de vi tror på responderer. Og det skjer på et ubevisst plan, ikke bare på et bevisst åpent plan, men også der. Jeg vil bruke et sitat her fra som kanskje uttrykker noe av I hvert fall en som har opplevd å bli møtt med høye forventninger og bli møtt av noen som trodde på han. Og det Albert Camus, når han fikk Nobelprisen I litteratur, så skrev Camus automatisk, og det første han gjorde var å skrive et brev til sin folkeskolelærer. Det var det første han gjorde etter at han fikk beskjed om at prisen var tildelt. Og I det brevet så skriver Camus, Når jeg fikk beskjed om at prisen var den første, om prisen var den første jeg tenkte på etter min mor, deg. Uten deg, uten din kjærlige hånd som du rakk mot den lille fattige gutten jeg var, uten din undervisning og ditt eksempel, ville ikke noe av dette ha skjedd. Jeg omfavner deg av hele mitt hjerte. Det var et bra brev å få til en folkeskolelærer. Ja. Men her uttrykker han at han kom I skolen og kanskje var en av de som egentlig ikke noen trodde så mye på. Men sannsynligvis møtte en lærer som har trodd. Og da skjer det noe. Men problemet jo at det kan være motsatt. Lave forventninger. Og hva skjer da? Jo, den effekten, den kollektive forventningen, hvis vi har kollektive lave forventninger, så skjer det motsatte. Det blir på mange måter en selvoppfyllende profeti. Har dere hørt noen sagt, hva var det jeg sa? Men de har jo egentlig bestemt seg I forkant, for at det her skal ikke gå bra. Og sånn blir det. For det som da, både direkte kanskje, men I hvert fall indirekte, vil skje, at vi vil implisitt uttrykke litt lavere forventninger. Vi vil legge lista litt lavere enn det eleven har mulighet til å nå. Og legger vi listen lavt, så det ikke nødvendig å hoppe noe høyere enn akkurat så du kommer over listen. Hadde vi lagt den høyere, så hadde vi kommet over uansett. Hvis jeg ser I et forskningsprosjekt vi har avsluttet I Norge nå, som vi har om spesialundervisning, som vi har kalt speed, for det så mye fart I spesialundervisningen. Vi prøvde også å etablere en Facebook-gruppe som heter speed, men det gikk dårlig. Men et av de viktigste funnene I det prosjektet jo at vi ser at elever som mottar spesialundervisning har en dårlig progresjon I læring, og vår konklusjon at det skyldes først og fremst lave forventninger I spesialundervisning. På mange måter med en gang lærere får høre at her har vi en elev som mottar spesialundervisning, så reduseres forventningsnivået. Og det reduseres så mye at den undervisningen den ser ikke ut til å virke. Vi har for eksempel I det prosjektet så har vi Der har vi sammenlignet to grupper av elever som nesten helt like på en lesetest og en regnetest med ett års mellomrom, samme testen. Den ene gruppen mottok spesialundervisning fra noen timer til mange timer I uken, og den andre gruppen satt I vanlig klasserom og hadde ingen ekstra hjelp og støtte. Men på første testen skårte de omtrent akkurat på samme nivå. For det litt tilfeldig hvem som får spesialundervisning I Norge. Når vi da ser på de to elevgruppene som nesten like etter ett år, så det sånn at de som har sittet I vanlig gruppe uten hjelp og støtte har en langt bedre progresjon I læring enn de som har fått hjelp. Og da må man jo lure på hva som har foregått. Og sannsynligvis har det mye med forventninger å gjøre. Bare det å få lov til å være med de andre, det ligger noen forventninger I.
Og da det jo problematisk at vi i Norge bruker 10 milliarder kroner i året på spesialundervisning. Men det som da skjer jo at barn og unge begynner å få stadig mindre forventninger til seg selv. Når du møter voksne som ikke tror på deg, så begynner du å tro litt mindre på deg selv. Og de lærer det. Og de vil da gradvis vise en litt mindre hensiktsmessig adferd, være litt mindre engasjert i undervisning, drive litt mer med andre ting og få et redusert læringsutbytte. Og de lærer også noe om seg selv. Vi intervjuet her nå i nærheten av der jeg forsker på Hamar, 30 gutter på 16 år. Kjennetegnet for å kunne bli intervjuet var at du nå første året i det vi kaller videregående opplæring i Norge, altså som ervervsutdannelse og gymnas, de skulle ha minst en strykkarakter, altså en karakter som ikke var god nok til at du kunne gå videre, og de skulle i tillegg ha høyt fravær, være mye borte fra skolen. Det var ikke vanskelig å finne 30 gutter i Hedmark. Og så spurte jeg en av de guttene, og jeg stilte det samme spørsmålet til flere, men jeg husker særlig en. Og så sa jeg, hva synes du om de lærerne du har hatt i folkeskolen og nå første året inn i ungdomsutdannelsene? Og så svarte han, de lærerne gjør sikkert så godt de kan. Ja. Men det jo ikke så lett å ha sånne som oss. Det hadde han lært. Det meg det noe galt med. Han var helt i orden, han. Men han trodde det var noe galt med han. Og det kan hende at har noe med de forventningene han har møtt. Eller som en lærer sa til meg på et foredrag for ikke lenge siden, som ble litt provosert av mine utsagn, og så sier hun, du kan ikke lage gull ut av gråsten. Og det klart, da blir det gråsten. Ja, det må bli det. For her har vi bestemt oss. Så de forventningene de har vi med oss, og de bør vi snakke om. Og skal jeg presentere et forskningsfunn som, ja, det kan ha noe med det her å gjøre, men jeg litt usikker, for jeg usikker på forklaringen, og vi kan eventuelt diskutere det etterpå. Men i det prosjektet som vi driver i mitt amt i Hedmark, der vi så de 122 skolene, der har vi mye data på alle elever, alle de 22 000 elever. Og det jeg har gjort nå, som dere skal få se, der har jeg har sett på kjønnsforskjeller, forskjeller mellom gutter og jenter i skolefaglige prestasjoner, blant annet. Og så har jeg sett på, det større eller mindre kjønnsforskjeller knyttet til om elevene har en mannlig eller en kvinnelig lærer. Og i Norge det sånn at den kontaktlæreren du har, fordi vi har mange små skoler, den underviser i mange fag, så den har du i mange, mange timer i uken. Og det kontaktlæreren jeg har sett på. Min hypotese var, hvis gutter har en mannlig lærer, så vil kjønnsforskjellene mellom gutter og jenter være mindre enn når de har en kvinnelig lærer. Og det har vi jo sagt, og vi trenger flere menn inn i skolen, for da vil vi sannsynligvis redusere kjønnsforskjellene. Og så analyserer jeg mine data på det, og hvis vi nå ser på den her, så det uttrykker forskjeller mellom gutter og jenter. Her forskjellene hvis du har en mannlig kontaktlærer, og her forskjellene hvis du har en kvinnelig kontaktlærer. Det her er 0,38 standardavvik, det er 0,22 standardavvik. Og det sier at forskjellen mellom gutter og jenter langt mindre når det en kvinnelig kontaktlærer enn en mannlig kontaktlærer. Altså det motsatte av min hypotese. Og det som særlig utfordrende her, at hvis jeg ser på hvordan, rent faktisk, da bare på de to her, hvordan mannlige og kvinnelige lærere vurderer elever, så vurderer mannlige og kvinnelige lærere jenter helt likt. Og her har de samme jentene når vi har med 22 000 elever, så det ingen forskjell på det. Så jentene kommer likt ut enten du har en mannlig eller kvinnelig lærer. Men det som gjør at det blir større forskjeller når det en mannlig kontaktlærer, at mannlig kontaktlærere vurderer guttene til å fungere mye dårligere enn det kvinnelige kontaktlærere gjør.
Så håll män väck från gutter så går det ganska bra. Det här och kan ha något med förväntningar att göra. Har manliga och kvinnliga lärare olika förväntningar till eleverna? Och är det kanske så att det rammer gutter mer än jenter? Eller det ser faktiskt ut till för exempel att jenter är mindre avhängiga av kvaliteten på läraren än gutter. För att många jenter är ganska självgående. Det är inte gutter. Och då har jag spurt eleverna. Hvordan upplever du, vi har spurt eleverna många ting om hur de upplever undervisningen och läraren. Feedback och så vidare. Och så har jag också skilt på, är det forskjell om du har en manlig eller en kvinnlig kontaktlärare? I elevernas vurderinger. Och då får jag det bildet här. Rød, kvinnlig lärare, blå, manlig lärare. Där det genomgående är sån att för exempel på feedback så uttrycker både gutter och jenter att de får bättre feedback av en kvinnlig lärare. Mer stötte i läringen. De trives bättre i fag. De har en bättre relation till läraren. Enten du har en gutt eller jente så har du den bästa relationen till en kvinnlig lärare. Och hvis vi ser på undervisning i fag, har jag tagit fram norsk undervisning, så är de mer förnöjd med norsk undervisning. När de har en kvinnlig norsk lärare än när de har en manlig norsk lärare. Och det här kan faktiskt ha något med att vad slags typ av förväntningar stirrar manlig och kvinnlig lärare till elever. Hur tätt på är de? Hur mycket stötten är de? Det här är ju lite utfordrande. Du bör vara man för att presentera de resultaten. Men så checkade jag en ting till. Jag har sett på, många av lärarna har också vurderat sin egen undervisning. Och så har jag sett på, är det forskjeller i manliga och kvinnliga lärares vurderinger av sig själv? Och det är det i högsta grad. Då vi då ser att manliga lärare på för exempel stötte till eleverna, kontakt med eleverna, vektläggning av läringsstrategier, feedback i undervisning och så vidare, skårer sig själv mycket lavere än kvinnliga lärare. Det är kun ett område som manlig lärare är lite mer förnöjd med än kvinnlig lärare. Och det är det vi kallar vedlikehold betyder här att det är ryddig och i orden. Där är män förnöjd. Men ellers så ser det inte helt pent ut. Så här är manlig lärare enig med eleverna. Så vi kan gott säga att det är inte en kvalifikation i sig själv att vara man. Det skal litt mer til. Og det er det kanskje noen som vet fra før. Men det er jo når de både vurderer seg selv lavere her på de områdene, mannlige lærere, og elevene merker det, så kan jo faktisk det her ha noe med de forventningene. At faktisk mannlige lærere ikke har de samme forventningene, hverken til elevene eller til seg selv. Och att det är med oss och visa då att manliga lärare har elever som i snitt presterar lite dåligare än kvinnliga lärare. Och hvis vi nu går tillbaka till de kollektiva förväntningarna om mestring så snackar vi om vilka kilder har vi till det? Vad är det som gör att vi utvecklar positiva förväntningar till egen mestring kollektivt? Så är den viktigaste kilden visar den forskningen det är autentisk mestringsupplevelse. Alltså att lärare ansatta i dagtillbud för den saks skull upplever att nå har vi lyckats med någon barn och grunden till att vi har lyckats är att vi själv gjorde det. Nå har vi drivit en god undervisning, därför har vi fått goda resultat. Vi har ett gott läringsmiljö, en god praxis, därför får vi goda resultat. Det är de resultaten vi ser är ett uttryck för vad vi gör. Och då måste vi snacka om succé. Hvis vi ska börja tro på oss själva i förhåll till mestring i yrket, så måste vi törra oss si att vi är faktiskt när vi uppnår något så måste vi törra oss si det är för vi är duktiga.
Men det jeg opplever med mange lærere og skoler i Norge, når de har gode resultater, for eksempel på nasjonale tester et år, så sier de, og ja, vi var litt heldige med det kullet. Det var flaks. Nei. Dere var dyktige. Og vi bør tørre å si det. En av de skolene i Hedmark som vi arbeider med nå, det kanskje en av landets beste skoler på nasjonale tester. De har vært i mange år. Og kanskje særlig når jeg vet to spesifikke lærere har hatt elevene. Og det vet mange. De helt fantastisk dyktige lærere. Og tilfeldigvis to kvinner. Og jeg mener jo at den rektoren, den bør jo kjøpe inn en kake når de resultatene kommer. Og si at det skyldes dere to. Dere har gjort en fantastisk jobb. Men det gjør hun ikke. Fordi hun er engstelig for at hvis jeg sier at de har vært dyktige, så sier hun også egentlig at det noen her som ikke er dyktige. Og det dumt. Vi må tørre å si at noen er dyktige. Vi må klare å formidle at vi opplever mestring, at vi dyktige. Og den neste og den nest sterkeste kilden vikarierende erfaringer. Det å faktisk å se at andre lykkes. Vi skulle observere hverandre, vi skulle bestøke hverandre. Anette sa i sted at vi har vært en tur i Kina. Og jeg må jo si at jeg ble ganske imponert. Og vi har mye å lære av hva de gjør der. Og sikkert noe vi ikke nødvendigvis trenger overføre, men mange ting var veldig, veldig bra. Og det å besøke andre, det å se at andre får det til, det jo et signal på, da kan du klare det. Se på, vi har jo noen norske idrettsøvere som utøvere som ganske dyktige i vinteridrett. Det jo ikke så mye sne i Danmark, så vi får unnskylde oss med det. Men de jo veldig opptatt av å lære av hverandre. Altså hvis de ser at noen lykkes, så besøker de med en gang. For det måten å bli bedre på. Det å lære av de som best. Og den holdningen kunne vi kanskje sprede litt av hensyn til barn og unge. For det de det handler om. Vi kan også bli overbevist av noen at det mulig. At det mulig å få bedre resultater. Men det krever noe spesielt. Jeg kjenner en som rektor i London, som jeg har vært på besøk hos. Hun rektor på en barneskole med 500 elever. En 1-7 skole. Og som hun sier, på min skole det nesten ingen elever som vet at det finnes noe i verden som heter arbeid. Vi har en skole i det området i London og i hele England med lav sosioøkonomisk status. Men det har mye kunnskap om rusmisbruk, kriminalitet og så videre. Og det aldri en unnskyldning, sier hun. Og jeg vil aldri høre en lærer hos meg si vi kan ikke forvente noe mer av de elevene vi har. Hun har klart å overbevise sine lærere om at her det mulig. Og hun sier det også tydelig til sine elever. Det holder ikke å komme til meg, sier hun. Og en elev sier jeg fikk ikke forberedt meg til den testen vi skulle ha i dag fordi at politiet var på døren i går kveld. Det ingen unnskyldning. Fordi jeg på døren hver kveld. Og så sier hun, i dag har jeg tidligere elever som studerer på Oxford. Og det hadde aldri skjedd hvis ikke jeg hadde hatt forventninger. Og en annen kilde, som det står minst betydningsfulle, men den betydningsfull, det det affektive. Det våre emosjoner, om vi altså hvis vi spente, har lyst til å på mange måter møte elevene, vi tror at det her skal gå bra, vi har det i oss, så kommer det til å gå bra. Men hvis vi engstelige, usikre på hva vi klarer og ikke klarer, og den klassen igjen, det vil prege hvordan vi Altså jeg pleier å si til lærere, det lønner seg å se ut som om du har lyst til å undervise. For elevene merker det. Eller sagt på en annen måte, det veldig smart å være blid og hyggelig. For det setter barn og unge pris på. Fordi det sier noe om forventninger. Hvordan kan vi da utvikle kollektive forventninger om mestring? Hva gjør skoler som lykkes med det? For det først og fremst skoler vi har forskning på. Her,
Ja, det de driver mye med, det systematisk vedvarende samarbeid I profesjonelle læringsfellesskap. De etablerer fellesskap av lærere, team av lærere, som systematisk arbeider sammen. For å lære av hverandre. Og utgangspunktet for det samarbeidet, det egen praksis. De diskuterer hva de gjør og hva de ikke gjør, og ikke minst knytter de det til den læringen som foregår, altså de opptatt av å finne det vi kan kalle bevis for barn og unges læring. De finner bevis for læring, de dyktige til å dokumentere læring, de bruker kartleggingsresultater, tester og så videre for å dokumentere at her har det blitt bedre, og så knytter de resultatene til egen praksis. Altså de diskuterer hele tiden sammenhengen mellom hva oppnår elevene og hva gjør vi. Og når de opplever at det en positiv sammenheng, vi får det til på grunn av at vi gjør noen bestemte ting, så øker det dine forventninger til deg selv. Det bra å oppleve at du lykkes. Da begynner du å tro at du kan få til noe fremover. Jeg vet ikke om dere... I sommer var det verdensmesterskap I friidrett I London. Og da var det faktisk en nordmann som vant gull på 400 meter hekk. Karsten Warholm. Det var helt utenkelig at han skulle vinne. Men han var veldig klar på det I ettertid, at han var helt sikker på at han skulle vinne. Han kunne ikke tenke seg at det var mulig, noe annet var mulig. Og treneren var sikker på det. Og da vant han. Og de hadde jobbet mye med det her. Sett på sammenhengen mellom hva han klarte, hva slags trening de utførte, og de mente de nå var, de var sikre på at de hadde et høyt nok nivå. Og da gikk det bra. Hans trener og han arbeidet som et profesjonelt fellesskap. Og det var ingen tvil hos de. Det smart at de ansatte har innflytelse på beslutninger om pedagogisk praksis. I et dagtilbud eller I en skole. Det bør ikke være nødvendigvis en autoritær leder som bestemmer alt. Det hensiktsmessig at de med I beslutninger, for det får de til å og arbeide mer med de tingene du tror på. Og de forteller hverandre om egen suksess. Det kan jo være problematisk både I Norge og Danmark, der for eksempel janteloven står ganske sterkt. Vi ikke dyktige til å fortelle hverandre at vi får til ting. Og det faktisk nesten sånn at det bør vi ikke gjøre. Men I denne sammenhengen så bør vi gjøre det. For det utvikler våre oppfatninger. Og de observerer hverandre, og de observerer I særlig grad de som dyktige. Jeg for eksempel når jeg foreleser, for jeg har en planleggingsdag for kanskje 500 lærere I en kommune I Norge, så starter jeg av og til det foredraget med å tegne opp en sånn normal fordeling, en Gauss-kurve. Og så spør jeg lærerne om de vet hva det Og det vet alle. De sier det en normal fordeling av en Gauss-kurve og så videre. Og så sier jeg, det ikke akkurat det jeg tenkte på nå. Det jeg har tegnet opp her, kvaliteten på dere, sier jeg. 500. Lærere, den normal fordelt. Ja. De aller fleste midt på, sier jeg. En gang sa jeg middelmådig, det var litt dumt. Det ble en vanskelig dag. Og så det noen som rasende dyktige, helt fantastiske lærere, og de finnes. Og så det noen som ikke fullt så dyktig. Og alle ser på naboen. Men det jo, hvis de som har litt å gå på, virkelig skal kunne løfte seg, så må du jo se på de som dyktige. For det å være lærer og det å arbeide I et dagtilbud, det handler veldig mye om ferdigheter. Derfor observasjon en fantastisk metode, kombinert med veiledning. Det løfter. Jeg kan bruke et eksempel, fra Norge, der jeg har arbeidet litt med en skole I Groruddalen I Oslo. Det det området I Oslo der andelen minoritetsspråklig desidert høyest. De fleste skolene I Groruddalen har en andel minoritetsspråklig fra 80-100%. Tiuleiken skole, som det handler om, den skolen har en andel minoritetsspråklig på 95%, og veldig mange har et lavt utdanningsnivå.
og flere av foreldrene analfabeter. De har kjempestore utfordringer. Men det har blitt en velfungerende skole. Tidligere var det masse konflikter, vold på skolen. Det var altså elevene styrte mer enn lærerne, og de hadde elendige resultater på nasjonale tester. Nå det ingen konflikter nesten, ingen vold, og de har resultater på nasjonale tester, for eksempel i lesing, som fullt på høyde med det vi kaller de beste vestkantskolene i Oslo, altså der det ikke bor noen, der det bare bor norskspråklige, med et høyt inntektsgrunnlag. En av de viktigste grunnene til at de har fått det til, det en intens observasjon og veiledning. Det første året de arbeidet der, så ble hver lærer ble observert og fikk veiledning 1-2 ganger per uke i et helt år. Hver lærer. Og det klart det virker. Og de snakket om helt detaljerte, ordentlige ting som de skulle arbeide med. En observasjon på mandag og beskjed, det skal du arbeide med, jeg kommer tilbake på torsdag. Ny observasjon, ny veiledning. Da endrer du praksis, da endrer du kultur, da endrer du de kollektive forventningene til mestring, for de begynte jo å få til ting. De syntes jo det var hyggelig å være lærer igjen. Sykefraværet blant lærere gikk det året ned fra 17-4%. Og det var jo kun fordi at de mestret arbeidet sitt. De begynte å tro på seg selv, og så begynte det å gå bra. I et annet prosjekt i Norge så har vi sett på sammenhengen mellom lærerens forventninger til egen mestring. Vi har en skala som vi mener måler det på noenlunde god måte, og så har vi sett på, har det noen sammenheng med noen andre variabler som vi har målt? Og det vi har sett på her samarbeid om undervisning, i hvilken grad lærerne samarbeider, og spesifikt om undervisning og om elever. Og så har vi også sett på elevenes motivasjon og arbeidsinnsats, altså hvordan lærerne opplever at elevene motiverte og viser arbeidsinnsats. Det her korrelasjonskoeffisienter. Og vi kan si at hvis en sånn, i pedagogikk i hvert fall, hvis en sånn korrelasjonskoeffisient over 0,30, så sier vi at den rimelig sterk. Den over 0,50, vil vi si at den svært sterk. Her det svært sterke sammenhenger mellom lærerens forventninger til egen mestring, og hvordan lærere samarbeider om undervisning og om elever. Det betyr de lærerne som samarbeider mye, de kjennetegnes også ved at de har høye forventninger til at de får til ting. Og motsatt da. En korrelasjon går, det ingen årsak-virkning, den går begge veier. Men det i hvert fall sånn at vi kan si at hvis vi ønsker at lærere skal utvikle en god kollektiv forventning til egen mestring, så ser det ut til å være smart å samarbeide. Det kan være med på å utvikle det. Men det kan også være sånn at de lærerne som har høye forventninger til egen mestring, dyktigere til å samarbeide med andre enn de som har lave forventninger til egen mestring. Men her det en sammenheng mellom det å samarbeide, altså utvikle noe kollektivt, og hvordan du selv utvikler forventning til egen mestring. Og det som også interessant jo at de lærerne som har høye forventninger til egen mestring som lærer, de opplever jo også å ha elever som mer motiverte og viser bedre arbeidsinnsats. Men sannsynligvis har de samme elevene. Men de forventer noe, og de får det til. Og da blir de mer fornøyde med elevene sine også. Og det blir jo den Pygmalion-effekten. Hvis vi nå skal tenke hvordan, hva kjennetegner de som utvikler kollektiv forventning til mestring? De som arbeider kollektivt? Jo, de i en oversikt som gjort av en som heter Eirik Irgens i Norge, som har sett på, forsket, han professor på NTNU i Trondheim, har forsket på tidsbruk og arbeidsoppgaver hos lærere. Og han sier at det kan vi skille på to akser. Den ene forholdet mellom individuelt arbeid og kollektivt arbeid. Og den andre dimensjonen forholdet mellom drift og utvikling. Og i den sammenhengen her så for eksempel undervisning drift. For det jo det vi skal gjøre til daglig. Det hjørne norske lærere liker å være mest i, det her. Individuelt driftsarbeid, det vil si å drive undervisningen privat. Jeg driver min undervisning i min skole, og jeg vil helst ikke bli forstyrret for mye.
Og så det nok noe på kollektivdrift, og de arbeider i team, men når jeg ser på hva mange norske lærere driver med i team, så driver de med det jeg kaller logistiske oppgaver. De ordner opp i hverdagen. Det sjelden de over på utviklingssiden og diskuterer pedagogikk. Hva de kunne lære av hverandre, og så videre. Hvis vi nå snakker om de profesjonelle læringsfellesskapene, så det å være her. Det å få lærere ansatt i dagtilbud til å bevege seg i et kollektivt og utviklingsorientert hjørne. De skal arbeide sammen for å utvikle praksis til beste for barn og unge. Men så møter jeg lærere, vi prøver for eksempel nå å få gymnasielærere i Norge i et prosjekt vi har, til å være mer her. Det ikke gymnasielærerne i Norge særlig interessert i. For det de sier da, du tar av min tid. Altså, det noe de har fått av samfunnet. Det ingen som betaler det for jobben, de har fått tid. Ja. Og den bestemmer de over selv. Men hensikten, og det jeg prøver å selge inn, da, men jeg lykkes ikke særlig godt, det jeg prøver å forklare, ja, men grunnen til at du skal være der, at du skal bli bedre der. Vi tar ikke tid. Det faktisk sånn nå at vi lærer deg å bruke tiden mer smart. Det kan jo være lurt å lære av hverandre. Det kan faktisk gjøre at du får det enklere her, når du har støtte fra andre. Men det budskapet ikke spesielt enkelt å selge inn. Men vi oppfordrer og vi får til litt, altså det å etablere profesjonelle læringsfellesskap ut fra den tanken, prøve å få de opp i det hjørnet der, ut fra tanken om at altså, skoler, dagtilbud, organisasjoner stort sett kan sjelden bli bedre enn de menneskene som arbeider der. Altså, vi vet jo en skole læreren viktigst. Vi vet i et dagtilbud de ansatte det viktigste. Ja, da må vi utvikle menneskene. Jeg sitter jo i Danmark i AP Møller-fonden og prøver å dele ut noen kompetansemidler. Og tanken her i AP Møller-fonden, tanken jo at i stedet for å investere i bygninger, ønsker vi å investere i mennesker. Og i skolen menneskene viktige. Og da må vi arbeide sammen, lære av hverandre. Vi best i fellesskap. Så hvis organisasjoner som skoler dagtilbud skal forbedre seg, så det nødvendig med en kollektiv innsats. Og det ikke tilstrekkelig med en individuell innsats. Det høyskolesystemet som jeg representerer og som jeg professor på i Norge, vi har jo vært veldig dyktige på individuell videreutdanning. Troen på at hvis du bare kommer til oss og sitter i min forelesningssal og leser noen bøker og går opp til eksamen, så har du blitt en bedre lærer. Og det gjør norsk skole seg nytte av. Nei, det veldig avhengig av om det blir en kollektiv innsats ut av det. Det fullt mulig, men der har vi ikke vært dyktige nok. Så skal vi nå våre mål, så må vi systematisk arbeide sammen for å nå målene. Og det betyr også at vi må ha noen klare, entydige mål, en felles retning, noe vi går etter. Og så diskutere hvordan skal vi komme dit, og hvor langt har vi kommet. Og da feire den suksessen. Så det krever analyse, det krever refleksjon, og det krever det vi kan kalle en undersøkende tilnærming. Og det her ikke møter, men det en kultur. Du avholder ikke et møte for å ordne opp i det her. Gradvis skal det være en læring som foregår hele tiden i organisasjonen. Det skal være helt naturlig i ulike sammenhenger at vi møtes, at vi lærer av hverandre. Jeg husker når vi var i Kina, vi var i et klasserom der, så var det en lærer som underviste og hadde ansvaret for litt flere elever enn det danske lærere har ansvar for alene. Men samtidig var det en annen lærer inne, og jeg forsto ikke hvorfor hun var inne, for hun gikk og fotograferte med sin mobiltelefon. Og så spurte jeg, nei, det kontaktlæreren til elevene, og hun nå inne og observerer, tar fotografier, korte filmer, og så diskuterer hun nå etterpå med læreren hvordan den timen var med faglæreren. Da du et profesjonelt læringsfellesskap.
Da var det ikke et møte. Det var helt vanlig. Det var en helt normal. Det var ingen kontroll, det var utvikling. Vi kan si kvalifisert blir du alene, kompetent blir du sammen med andre. Og det ser vi også for eksempel når vi ser på lærerutdannelser, at ingen lærere på topp den dagen de ferdige med lærerutdannelsen. Heldigvis. Men etter en 4-5-6 år, da begynner de virkelig å komme. Hos mange. Og det helt normalt I profesjonsutdannelser. Hvis jeg da skal avslutte med noe, så vil jeg avslutte med to ting. Det ene knyttet til et annet forskningsområde som framstår som vesentlig, og som har noe med denne kollektive forventningen om mestring, og det et område som kalles læreres troverdighet. Altså det ser ut som lærere som elever opplever som troverdige, de har gode resultater. Og når de forsker på hva det så kan de si at det handler I prinsippet om fire områder. De har tillit til barn og unge. De sikre på at de har barn og unge som kommer til å prestere. Og de opptatt av hvordan det går med det. De engasjerte, nære, tett på. De har kompetanse. Ikke bare et sånn grunnleggende fagkompetanse, linjefag og så videre, men de har en kompetanse I å formidle, I å være engasjerende. Altså de viser på mange måter at de har en sterk interesse for det de selv driver med. Og det merkes. Og det vet vi at noen av dere har kanskje møtt lærere som faktisk vakte interessen for et fag. Men noen har også møtt lærere som bidro til det motsatte. De dynamiske. De varierer, de bruker energi, de har entusiasme. Og de klarer å være fleksible I møte med elever. Og det siste som preger de. Det at de involverende. De forsøker å bryte ned grensen mellom seg selv, mellom de voksne og elevene. Og sånn sett bidrar de til da at barn og unge også opplever at de en del av et fellesskap, et kollektiv. Og det å være en del av et fellesskap, del av et kollektiv, det ser vi løfter barn og unge veldig. Og de fellesskapene så sterke og så viktige. Det noen av dere som har vært på noen sånne reunionsfester etter folkeskole og gymnas og så videre? Jeg har vært på mange. Jeg synes det veldig hyggelig. Men det jeg har begynt å legge merke til hvem det som ikke kommer? Og det sitter 40 år etterpå. Og det var de som var utenfor. Det går ikke over. De fellesskapene så sterke, og de har preget deg så mye at det sitter. Og det helt fantastisk når det går bra. Det vi også kan si, hvis vi skal bli dyktige til sånne ting som det så må vi bevege oss. Vi må trene. I Norge, så idrettsutøvere som trener I Norge på teknikk, de bruker den modellen her. Når de skal endre, for eksempel, vi har jo en idrettsgren I Norge som heter skiskytting, det jo ikke så mange dansker som driver med. Men der det veldig viktig å skyte hurtig og treffe blinken. Og når de da endrer på skyteteknikk for å bli enda mer treffsikre og skyte enda hurtigere, selv en verdensmester som vi har flere av I Norge, når de skal endre sin teknikk, så de vært verdensmestere, de best, men da går de ned dit. Da de nybegynnere. Og så de til å begynne med veldig orientert om å lære seg den nye teknikken. De tenker intenst, og så etter hvert så begynner det å bli avansert, nybegynner, kompetent, de automatiserer mer og mer, og til slutt trenger de ikke tenke på det. Da går det av seg selv. Men det mange tusen skudd. Hvis vi skal utvikle oss som lærere, jobbe litt med noen områder som vi ikke har arbeidet med tidligere, så tror jeg vi må være klare over at vi, selv om vi dyktige, så må vi ned dit. Hvis du nå skal arbeide med å få og vise mer tillit til elevene, så må du tenke, da må du ned helt ned hit. Du må være gjennomtenkt, du må tenke på det hver dag, hvordan du skal gjøre det der. Hvis du bestemmer deg for at den eleven der bør jeg snakke litt mer med, og jeg bør I hvert fall ha blikkontakt minst en gang hver time, og en kort samtale hver dag,
så må du virkelig tenke over det. Hvis du ikke gjør det, så kommer du ikke til å gjøre det. Men når du har gjort det en stund, så begynner du å bli automatisert. Der handler egentlig om å endre vaner. Og det nødvendig hvis vi skal kunne endre helt til slutt elevenes forventninger til mestring. Altså, self-efficacy, Bandura, Carol Dweck, mindset, den type sosialkognitive tilnærminger til læring ser ut til å kanskje være den læringsteorien som i størst grad i dag forklarer hva som gjør at elever lærer og ikke lærer. Og det handler da om den forventningen vi har omkring vår kapasitet til å lære. Og den knyttet til to modeller, og det det vi kan påvirke som lærere. Den ene modellen, det det vi kaller en fixed modell, en ferdig forståelse, en oppfatning av at det jeg får til eller ikke får til, det en egenskap. Altså, enten du smart, eller så du ikke smart. Og dessverre ikke jeg smart, så jeg kan ikke få det til. Og vi har mange elever i dansk og norsk skole, og barn i dagtilbud, som allerede har lært at det å få til ting, det å lære noe, det handler om en egenskap, og dessverre har ikke jeg den. Det de elevene som rekker opp hånda før de har sett på oppgaven. For de helt sikre på at det her kan ikke jeg få til, for jeg jo ikke smart. Og de selektive på skolefag også. Jeg tror matematikk det faget som rammes mest av det her. Der elever kan si, nei, matematikk ligger ikke helt for meg. Og min mor har sagt at det lå ikke helt for henne ellers. Det var jo smart av mor. Det noe vi mangler i familien. Men det like dumt å gå rundt og se på seg selv som smart. For en dag holder ikke smartness. En dag opplever at du må faktisk arbeide. Det går ikke av seg selv. Og da det noen særlig gutter som tenker det bedre å bli sett på som smart og lat enn en som sliter med å få det til. De sier, jeg hadde jo fått det til hvis jeg hadde lest, men det ga det ikke nå. Men smart jeg. Den læringsmodellen som virkelig virker, den innstillingen, det mindsetet, det jo den her. En vekstforståelse av egen kapasitet. Min kapasitet mest avhengig av egen innsats. Det jeg får til og ikke får til handler om hva jeg gjør. Det handler ikke om en egenskap, men det handler om innsats. Og om jeg ikke fikk til den oppgaven nå, så skal jeg prøve en gang til, og da jeg helt sikker på at jeg får det til, for jeg skal prøve litt hardere. De lærer. I langt større grad. Her har vi også mye å lære av idrett. Det noe vi vet fra idretten, så det jo at talent overvurdert. Dyktige idrettsutøvere trener. Og det derfor de dyktige. Norges, og kanskje en av verdens beste langrennsløpere, som heter Bjørn Dæhlie, når han skal forklare sine prestasjoner, så sier han det skyldtes 5% talent og 95% hardt arbeid. Og han trente hardt. Og i det prosjektet i Hedmark så har vi sett på hvilke forventninger har elever til egen mestring, og her det variasjon. Altså på spørsmål som, jeg tror at jeg kan klare de oppgavene jeg får i undervisningen, jeg prøver på nytt hvis jeg gjør en feil, jeg gir opp hvis jeg synes oppgaven vanskelig, når jeg arbeider med skolefag, fortsetter å jobbe selv om det skal lære vanskelig. De som skårer da på de spørsmålene der, de to der og den der, skårer ja alltid, og skårer nei aldri på den, de har jo en veldig sterk forventning til egen mestring. Mens de som ligger lavt her, som bare av og til for eksempel tror de får til ting, de og av og til bare prøver på nytt, de har jo en mye dårligere forventning om mestring, og hvis du da sier sjelden og nei aldri, så da ligger det jo veldig tynt an. Så her det stor variasjon i elevenes forventninger til egen mestring. Og det vi ser at det har en nær sammenheng med en del ulike andre ting, og hvis jeg skal sånn kort skal vise det i en sånn regresjonsanalyse, vi trenger ikke bry oss så mye om de tallene her, men det vi ser at de elevene som har høye forventninger til egen mestring, de kjennetegnes ved at de arbeider, at de har relativt gode skolefaglige prestasjoner, de liker fagene, de har et godt forhold til læreren, de får god feedback i undervisningen, og de er rolige og holder ting i orden på skolen, altså de driver lite med bråk og uro.
Det de faktorene som forklarer at du har høye forventninger til egen mestring, eller motsatt, har lave forventninger til egen mestring. Og det her jo påvirkbart, særlig de her. Det går an å legge opp undervisningen slik at elevene synes det blir engasjerende og spennende. Og det kan ha noe med den troverdigheten å gjøre. Det går an å påvirke den relasjonen. Det fullt mulig å gi bedre feedback. Og for eksempel som klasselærer å være en leder som styrer adferd på en god måte. Og skal vi klare det, så ser det ut til at det noen ting som smart. Det handler om å prøve å etablere den vekstorienterte tilnærmingen til læring. Og da for eksempel være veldig forsiktig med konstant å fortelle barn og unge hvor smarte de. Det en veldig lite hensiktsmessig tilbakemelding. Nå var du flink. Nei, fortell heller hva du gjorde. Ikke tro at det var en egenskap. For det det vi ofte forteller. Alle barn og unge trenger autentiske mestringsopplevelser som læreren. Elever må oppleve, nå fikk jeg til det nå, og grunnen til at jeg fikk det til var at jeg selv gjorde det. Jeg hadde ikke flaks, jeg var ikke heldig. Det jeg som fikk det til. Og jeg vet at jeg fikk det til fordi jeg brukte den strategien. Da begynner det virkelig å skje læring. Synliggjør framgang. Vis elever at de blir bedre. For mange elever går rundt og tror at de ikke blir bedre. Det jo mange elever som når de får karakterer som sier «Jeg får bare den karakteren, jeg blir ikke bedre, det hjelper ikke». Får den samme karakteren uansett. Men det å holde karakteren sin, det er å bli bedre. Det jo normal framgang. Og da trenger vi noen som synliggjør det. Tilbakemeldinger på arbeidsinnsats, på forberedelser, tilbakemelding, feedback på det som fører til en prestasjon, og ikke på prestasjonen i seg selv. Det bidrar. Og så må vi ha høye forventninger. Egentlig det sånn at altså, vi trenger voksne som sier at jeg tror at du kan få det til. Og det fantastisk å møte voksne som tror på deg. Men da må voksne også øve på å si det. Og jeg skal hjelpe deg litt, så går det bra. Og så må det være lov å gjøre feil. For å gjøre feil i hvert fall et tegn på at du har prøvd. Og det det viktigste. Så blir det riktig neste gang. Så hvis jeg nå skal prøve å oppsummere det foredraget i kanskje en setning, så det en setning fra Richard Elmore, professor i pedagogikk på Harvard, og har vært der lenge. Han har skrevet en artikkel som heter «Før tenkte jeg at, og nå tenker jeg at». Der han forsøker å beskrive hvordan han har endret seg i løpet av sin forskerkarriere. Og en av de setningene postulaten det her. Før trodde jeg at folks verdier styrte deres handlinger. Nå tror jeg at folks handlinger bestemmer deres verdier. Og det vel egentlig det jeg har forsøkt å snakke om. Tusen takk for oppmerksomheten. Du skal bare snakke. Jeg skal bare tale.
Du skal snakke. Nej, det var tydeligt. Tak. Er der en sammenhæng mellem lærernes arbejde i professionelle læringsfællesskaber og elevernes faglige niveau, altså deres læring? Forskningen tyder på det, men det er veldig avhengig av hva som foregår i profesjonelle læringsfellesskap. Hvis de arbeider med egen praksis, hvis de arbeider med elevenes læring, da ser det ut til å ha en sammenheng med, og vi mener en innflytelse på elevers læringsutbytte. Men hvis det stort sett dreier seg om hvem skal ta den timen i dag fordi jeg skal bort, og han er syk i morgen, og nå må vi passe litt opp på den eleven der og så videre, da blir det ingen endring. Så det er kvaliteten på det innholdet, det at de lærer seg å snakke om hva som er viktig, det avgjør det. Men da virker det. Det var noen bak der som... Foreldres forventninger til egne barn er avgjørende viktig. Og det, når vi ser på at foreldre betyr mye, det handler først og fremst om hvordan foreldrene uttrykker forventninger til sitt barn. Altså, det å snakke om skole, snakke om hva som har foregått i skolen, snakke om hva du har lært i skolen. Den type samtaler uttrykker forventninger. Og det å uttrykke at skolegang er viktig, at det du driver med nå er viktig. Altså det spørsmålet, hva har du lært på skolen i dag? Det signaliserer at vi mener at du driver med noe som er betydningsfullt. Og det merker barn. Og det er ikke bestandig at de synes det her er, altså etter hvert sier de, nå må du slutte å mase. Men spørsmålet er viktig, for det uttrykker noe. Og ofte svarer de merkelige ting, og jeg husker når min sønn gikk på... Ja, sånn i 5.-6. klasse, og så spurte han, hvordan har det vært på skolen i dag? Og da var det to mulige svar. Det ene svaret var, vi vant, og det andre var, det var feige lag. Men det, og likevel fortsetter jeg å stille de spørsmålene, fordi at det uttrykker noen forventninger. Og de elevene, de har med seg de forventningene inn i skolen. Det har jo vært noen forskning på... annengenerasjons kinesiske barn i Kanada, altså som har foreldregenerasjon som har flyttet til Kanada, og de annengenerasjons kinesiske barn gjør det fantastisk bra. Og de forskere mener at en av de viktigste grunnen er at de har foreldre med svært høye forventninger. Men de kan ikke hjelpe dem med lekser, for de kan jo ikke engelsk. Men de klarer å fortelle sine barn at skole er viktig. Og det betyr også at egentlig kan det er noe alle foreldre i Danmark kunne klare. Så det handler det at du skal ha støtte fra foreldre handler ikke om at du må kunne matematikken på 9. trinn, men at du må kunne klare å si til dine barn på ulike måter at det her du driver med nå er viktig. Og da må vi også forstå at av og til har vi barn som har lave forventninger til seg hjemme. Altså vi må bare erkjenne at vi har mange foreldre som ikke klarer å gjøre det her. Da er det enda viktigere at de blir møtt med høye forventninger på skolen. For lave forventninger til seg hjemme og lave forventninger på skolen, det er en dårlig kombinasjon. Og dessverre tror jeg at vi her har gjort feil. At vi har noen ganger har tenkt, du som har det så vanskelig hjemme nå, må vi være litt forsiktig med på skolen. Nå kan vi ikke forvente så mye av deg, når det er så mange andre ting som er problematisk. Det er faktisk egentlig som vi skulle sagt motsatt, nå er det så lave forventninger til deg hjemme, at nå må vi ha veldig høye forventninger til deg her. Men foreldrene er utrolig viktige, altså. Og jeg tror mange foreldre har et veldig potensial her. Bare å bli fortalt at du må aldri fortelle dine barn om hvor vanskelig du synes skolen var, hvor usikker du er på skolen, om dine nederlag, og så videre. Aldri. Fortell aldri at du er misfornøyd med skolen eller misfornøyd med lærere. Det kan du gjerne være, men ikke så dine barn hører det. Og her er vi som skole, i hvert fall i Norge, alt for utydelige. Vi tror at foreldre skjønner koden. Det gjør de med høyt utdanningsnivå, som vi så på innledningsvis.
men ikke de som har mislykket selv. Og da må vi fortelle dem, hvordan det hensiktsmessig, hvordan det smart å være foreldre? Og det koster ikke mange penger, det koster bare litt tenkning. Eller altså motsatt, at vi for eksempel sier, jeg hører norske lærere sier, og jeg har vært med litt kanskje som lærer selv, de som skulle komme til det foreldremøtet kom jo selvsagt ikke. Det rart det går galt med barna? Ja, da har vi lagt forventningsnivået ned da. Men de foreldrene kan vi ikke forvente for mye. Så det her har vi veldig mye å gå på, tror jeg. Flere spørsmål? Det gikk det. Var det så krystallklart det jeg sa? Ja. Da det Sam dem litt nedover så. Det var et viktig spørsmål. Altså, det vi kan si at du må ha høye, men realistiske forventninger. Og vi snakker i Norge nå om, jeg er litt usikker på om det er en riktig observasjon, men vi snakker om det vi kaller generasjon prestasjon. Altså særlig unge jenter som har veldig for høye forventninger til seg selv, og som omgivelsen har veldig høye forventninger til. De skal være dyktige på skolen, og de har blitt fortalt at vi forventer at du presterer høyt. De skal være vakre, sosialt attraktive, de skal ha rett kropp. Det er mange ting å følge med på. Og de blir det for høye forventninger til, og det gjør at det blir rett og slett for mye. Av 15 års gamle jenter i Norge nå, så går 7% på, skal vi si, angstdempende medisiner. Eller medisiner for å redusere press. Og jeg ikke sikker på om det det rette av leger å medisinere de jentene, eller. Da kunne vi kanskje gjort noe med forventningsnivå. Så vi må på mange måter, vi må legge den listen da, høydelisten, den må ligge på rett nivå. Det ikke sikkert du skal gå over på første forsøk, men du bør komme over på andre. Og så må vi kanskje snakke med en del foreldre om at de ikke har for stort forventningsnivå på alle arenaer barn og unge har. For jeg opplever kanskje at mange foreldre har høyere forventninger til barns fritidsaktiviteter enn til skolegangen. Der legger de listen høyt. Og de kjører rundt og presser på. Kanskje vi skulle dempe litt på fritidsaktiviteter og heller funnet et passe nivå på skolegang. Så her har vi altså i skolen, og kanskje allerede i dagtilbud, et ansvar for å tenke hva det rette nivået for deg. Og det jo derfor vi må være flinke på å variere, differensiere, fordi vi har et ulikt potensiale. Alle kan ikke komme like høyt, men vi skal komme så høyt som vi kan. Men det nok mange, og hvis jeg kjenner norsk skole, det mange elever der som hadde hatt godt av å blitt møtt med høyere forventninger. De 16 års gamle guttene som vi har intervjuet i Norge, som gjør det dårlig i skolen nå da, når jeg spør hva de syntes generelt om skolegangen, ikke bare om lærerne, så svarer de, vi har hatt for stor frihet. Og egentlig sier de, og det har ført til at vi har blitt møtt med lave forventninger. Det prinsippet vi har bygd om mye i norsk skole, ansvar for egen læring, det jo på mange måter å si at nei, men du må ha forventninger til deg selv. Det har ingenting med lærere å gjøre, du har jo ansvaret selv. Og så har vi gitt de stor frihet, og de ser i ettertid at den friheten har vi ikke taklet. Vi trengte å bli møtt av noen som stilte noen krav til oss. Og det interessant at 16 års gamle gutter som nå har mislykkes, klarer å se det. Så det noen møter vi med for lave forventninger, og kanskje noen få med litt for høye forventninger. Så nivået vanskelig.
Men høye forventninger bedre enn ingen forventninger. Ja. Det var et spørsmål bak der. Ja, vil du være, jeg blev faktisk lidt optaget af, det eksempel, du gav med den norske hækkeløber. Ja. Fordi jeg har altid været ret optaget af forskellen mellem den måde, man som træner kunne arbejde med motivation i forhold til idrætsudøver. Jeg kan supplere din historie med Mark Spitz. Jeg er gammel svømmer selv. Ja, det skal. Og han landte 7 guldmedaljer. Ja, ja. Og hans fantastiske træner, Kauselmann, som var en myte og kendt som en af verdens bedste trænere, han skulle jo på et tidspunkt have Mark Spitz med til amerikanske mesterskaber, hvor han jo skulle præstere og vinde og gøre ved. Og på vejen over, så kommer Mark Spitz til ham og siger, Kauselmann, prøv lige at se, jeg har sådan noget udslæt her, det er noget, der betyder noget. Og han kunne se med det samme, det var wrestling, og det var jo dybt alvorligt, han var en voksen mand. Så han sagde, nej, det betyder ikke spor. Det er du skal simpelthen bare ignorere det, og så, jeg kan se på dig, du er jo frisk. Ja, det var han jo så. Og han gik ud og præsterede og lavede jo amerikanske resultater, som bare var noget ved, ikke? Og bagefter sagde han, du er død, så du skal se. Og det har egentlig, også selv som idrætslærer, synes jeg, det har været interessant at se, hvordan det var nemmere at arbejde med tydelige mål og motivation som idrætslærer, end som dansklærer, eller samfundsvæsenlærer, det er sags skyld. Og det har været meget optaget af, hvorfor man ikke, eller er der forskning, der ligesom knytter de to ting? Trondolvig måske kan lave noget, ja. Men, eller kan man lade sig inspirere af, men det er faktisk interessant. Kan du prøve at uddybe det lidt, altså forskellen mellem den måde, man arbejder som træner og som med forventninger? Ja, så jeg tror vi har veldig mye å lære av idretten. For de har vært altså så spesifikke på å se og forstå hvordan får vi til gode prestasjoner. Og det de har forstått, det får vi best til ved å prate lite om prestasjonen. Altså når norske idretts... Vi har mange gode norske idrettspsykologer, og som egentlig veldig gode pedagoger. Det de lærer norske idrettsutøvere, det at de skal ha fokus på arbeidsoppgaver. Når vi hører nå det snart OL i Sør-Korea, og der kommer det til å reise mange norske idrettsutøvere, og vi kommer sikkert til å vinne noen gull. Og da det alltid intervju med de før konkurransen, og da sier alle, de sier, jeg skal ha fokus på de og de arbeidsoppgavene. Hvordan tror du det går? Nei, jeg skal ha fokus på arbeidsoppgaver. Og så vet de, hvis jeg løser mine arbeidsoppgaver, så blir det et godt resultat. Men de har ikke fokus på resultatet, de har fokus på oppgaven. Og det er litt enklere kanskje idrett, der arbeidsoppgavene er så klart definert. Men jeg tror vi kunne definere arbeidsoppgavene til elevene mye mer presist. Hva skal du gjøre for å bli en bedre leser? Hvordan skal du løse? Hvordan skal du gripe deg an her? Og klarte vi å si, ja, men nå må du tenke på din arbeidsoppgave. Ja. Ikke på om du får det til, men din oppgave. Og det her klarer vi til idrettsmennesker, og det må gå an til i skolen også. Men vi må vite, det krever jo noe av lærere da, de må vite hva slags arbeidsoppgaver er hensiktsmessig å utføre, og jeg tror vi alt for upresise. Og da risikerer vi å gi tilbakemelding på prestasjon og ikke på oppgave. Ja. Så der har vi veldig mye å lære. Jeg kan fortelle en historie om en norsk idrettsutøver da, selvsagt. I vinteridrett. Vi har jo også en idrett i Norge som vi driver mye med som heter kombinert. Altså der både hopper du på ski og du går langrenn. Ja. Og en her nå for kort tid siden vant et verdenscuprenn i kombinert. Og han gikk ut som nummer 30 på langrennet. Han er ikke en spesielt god hopper, men han er fantastisk i langrenn. Og så ble han intervjuet etter at han hadde vunnet, og så sa han, jeg begynte å nå igjen ganske mange, og jeg så at det ikke var så langt fram til teten. Og etter at jeg så det, så tenkte jeg kun på én ting, og det var, nå skal jeg gå teknisk riktig på ski. Det var det eneste jeg tenkte på, sa han. Jeg tenkte ikke på at jeg kunne vinne, men at jeg skulle gå teknisk riktig. Og så vant han. Ja. Så de tilnærmingsmåtene, det handler om, da har du den forventningen, den selvfikken sin, som knyttet til å gjøre oppgavene dine og arbeide hardt.
Jeg kan jo si at kombinert var en idrett jeg drev med I min ungdom da. Så det kan jeg litt om. Tak for en meget interessant forelæsning. På mit køns vegne, jeg synes, at det var lidt nedslående. Ja. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre om, kan man sige noget omkring, er der forskel I alder, I erfaring og kompetencer I forhold til de her mandlige lærere? Altså, det jo forskjellig kompetanse på, I alder på lærere. Altså, du bør ha vært lærer noen år, det ser vi før du blir riktig god. Men altså, sånn sett så kan vi si at det omtrent samme alderen på kvinnelige og mannlige lærere. Kanskje en tendens til at det litt flere eldre eller mannlige lærere, fordi at rekrutteringen av mannlige lærere var litt bedre tidligere enn nå. Men jeg tror ikke vi har å finne forklaringen der. Hvis vi nå tenker oss at når vi har brukt sammenligningen med idrett, det å bli god I en idrett handler mye om å trene. Å trene systematisk, ha fokus på arbeidsoppgaver. Når jeg ser på lærere, nå jeg litt utenfor hva jeg har forskning på, men når jeg ser på lærere som jeg vet lykkes godt, altså som jeg og ser har gode resultater I mine data, så kjennetegnes de lærerne ved at de arbeider hardt. Altså de trener mye. De tett på elevene sine, de virkelig engasjert I sitt arbeid, og de går ikke nødvendigvis hjem klokken tre. Nei, de sitter der lenge, og de arbeider I weekenden. Så det å oppnå gode resultater det handler også om å arbeide ganske mye. Jeg snakket nå med en rektor på en ungdomsskole I Norge, altså de siste tre trinnene I folkeskolen, og så sa hun har 50 lærere, 35 kvinner og 15 menn. Hvis jeg går en tur I min skole klokken 4 om ettermiddagen, og jeg ser hvem som sitter igjen på arbeidsrommene, så sitter det bare kvinner igjen og arbeider. Og det sånne observasjoner viktig å ta på alvor, for det kan faktisk hende at noen kvinner arbeider hardere, og det grunnen til at elevene merker det. Jeg har også en mistanke om at når andelen menn liten, både I dagtilbud og I skoler, så er det nesten nok å være mann. Og jeg tror det I en del team sånn at en del kvinnelige lærere faktisk tar litt større andel av arbeidet enn det menn gjør. Og at de nesten dekker litt over. Nå er jeg på litt gyngende grunn som forsker, men det mer observasjoner. Altså jeg kan, egenskapene skulle være god nok. Det tror jeg ikke det noe I veien med. Men viljen til å arbeide, den synes jeg forskjellig. Og jeg ser det på lærerstudentene. Vi må stille krav til oss selv. Ja, altså vi må jo begynne å se på. Det jo det beste. Stort sett det sånn at den faktoren du har størst innflytelse på å endre, det deg selv. Og der kan det hende at det noen menn som har noe å gå på. Men vi jo ganske gode til å finne forklaringer utenfor oss selv. Så det måten jeg ser det, altså. Ja, når du taler om kollektiv mestring, og du taler om, at kompetente bliver den sammen med andre vigtige ting, så sidder jeg og tænker på udviklingen I folkeskolen I Danmark de sidste 40 år, som jeg har fulgt og har læst udviklingsprojekter igennem årene. Og der en overordnet konklusion for den alle sammen stort set, som man vist ikke kan betvivle, for det en udvikling svært. Det svært. Og så, hvis vi tager de der to begreber, kollektiv mestring og udvikling, gør man sammen med andre, så kunne jeg stille det der spørgsmål, som du sådan set bare kan sige ja eller nej til. Fordi jeg tænker på, hvordan gør vi det? Ved læreruddannelsen for eksempel det? Ved hvordan skole hedder det? Fordi hvis du siger ja, så kan vi jo bare sidde og vente. Eller er der jo andet, vi lige skal hjælpe afsted? Du spørte jo I hvert fald om to ting. Altså, hvis vi ser på læreruddannelsen, og nå kjenner jeg læreruddannelsen I Norge best, den legger forbausende lite vekt på det her. Lærerutdannelsen en individuell kvalifisering,
Og det består veldig mye, og faktisk mer nå enn den var tidligere. Den lærerskolen jeg gikk I, for mange, mange år siden, jeg gikk faktisk I en klasse I 3 år. Vi var 30 studenter som gikk sammen, og vi var på lærerutdannelsen, lærerseminaret, 30 timer I uka. Og sammen hele tiden. Vi var faktisk en del av et kollektiv. Vi var et fellesskap. Vi lærte av hverandre. Vi arbeidet sammen. Vi arbeidet I grupper. Hvis jeg ser på den lærerutdannelsen som jeg selv en del av nå, så ligner ikke den på det. De møter I et øvla som det her, gjerne, når jeg foreleser, gjerne 150 stykker. Og så hører de på meg, og det nesten umulig å få til noen dialog. De har cirka 12 timer undervisning I uka I denne type settinger, og så går de hver sin vei. Det her blir ikke kollektivt orientert I yrkesutøvere. Så de starter jo med et dårligere grunnlag enn det vi faktisk gjorde tidligere. Selv om vi tidligere sa at skolen var privatisert, så tror jeg faktisk den ikke var så privatisert som vi tror det. For jeg tror mange hadde med seg noe inn som de ikke har med seg inn I dag. Men det her handler mye om finansiering og hvordan vi driver ting, men I hvert fall tenke seg profesjonsutdannelser, det krever I hvert fall tilstedeværelse. Og at du sammen med andre, sammen med noen du skal lære av, altså vi som underviser I lærerutdanning, der har vi veldig mye å hente. Skoleledere begynner å bli bedre på det her. Det sikkert variasjon, men jeg synes mange skoleledere nå har en forståelse av hva det handler om, og de forsøker å få det til på egen arbeidsplass. Så der jeg ganske optimistisk. Jeg synes at det skjedd en veldig... Ja, nå kjenner jeg Norge litt bedre enn Danmark, men det skjedd en profesjonalisering av skoleledere som gjør at de opptrer på en helt annen måte på det feltet her enn tidligere. Altså, nå ikke skolelederrollen en belønning for et langt liv som lærer lenger. Jeg kan si, at vores seminarer havde det på samme måde. Ja. Vi var der 30 timer om ugen. Ja. Ja. Det var ikke alt bedre I gamle dager, men det kan hende vi har noe å lære. Ti milliarder til. Går I til spesielt pedagogiske innsatser. Ja. Og effekten. Den kan diskuteres. Den kan I høyeste grad diskuteres. Den kan diskuteres. Hver gang. Ja, det mye. Men I Norge det da nedsatt et ekspertutvalg som har fått I oppgave av regjeringen å se på spesialpedagogisk innsats I Norge fra dagtilbud til ut gjennom folkeskolen til ut ungdomsutdannelsene. Og jeg leder det utvalget. Og vi har nå på mange måter oppsummert forskningen. Og det vi ser at det veldig vanskelig å finne forskning som kan dokumentere sånn I gjennomsnitt god effekt av spesialundervisning. Og det mye forskning som viser at mye spesialundervisning faktisk har I beste fall ingen effekt. Og en av de viktigste grunnene at mange som driver med spesialundervisning, eller som møter elever som har det vanskelig I skolen, og mest I skolen, det ufaglærte. Vi har en voldsom overvekt av det vi kaller assistenter I Norge. Assistenter ansatte som omtrent pedagoger uten utdannelse. Og de har de elevene som sliter mest. Da det ikke merkelig at vi ikke får resultater. 50% av de elevene som mottar spesialundervisning I Norge har en assistent uten pedagogisk utdannelse. Og det en dårlig måte å bruke 10 milliarder på. Jeg kan jo si da hvordan vi tenker nå I det utvalget. Vi ganske sikre på at hvis det systemet her skal kunne endres, så det ikke tilstrekkelig å gjøre noen små ting. Altså I Danmark har vi gjort litt små ting. Vi har satt et krav til antall timer, før vi kaller det spesialundervisning og så videre. Men jeg ikke sikker på at det tilstrekkelig for å endre et system. For under der ligger den samme tanken, en tanke. Vi har et barn som det noe galt med, og vi må beskrive det som galt. Da kan vi hente ut noen penger. Og så kan vi begynne å arbeide. Og så trenger vi for eksempel en PPR som bruker mye tid på å skrive om hvordan du kan få pengene, hva som det gale. Det ikke sikkert at barn tjent med det. Så vi tenker faktisk nå, vi trenger et helt annet system
Vi har med oss en organisasjonsteoretiker som kommer fra en handelshøyskole I Norge, og han veldig klar på at hvis du skal endre sånne systemer, så må du reframe hele systemet. Og det betyr sannsynligvis at vi for eksempel bør diskutere inngående, bør vi egentlig ha noen rettighet til spesialundervisning? Det nødvendig? Og det for eksempel nødvendig å ha en rettighet som krever en sakkyndig vurdering? Vi har mange rettigheter som ikke har det. Og det faktisk ikke sikkert at vi trenger en rettighet til enkelt en individuell rettighet. Det ikke sikkert at vi trenger et PPR, hvis vi tenkte ordentlig på det. Kanskje vi trengte en veiledningstjeneste som kunne veilede lærere mye mer direkte, og kanskje hjelpe til også direkte I forhold til noen barn. Da snakker vi om det. Og da tror jeg ikke det lurt at det heter PPR lenger. Da burde det hete noe annet. Så sånn prøver vi nå å tenke, altså at vi tenker virkelig radikalt, og jeg tror vi kommer til å foreslå virkelig radikale tiltak. Men om norske politikere tør å veta det, det noe helt annet. Men vi har altså norsk skole, og jeg tror dansk skole, det store problemet ikke at vi ikke har nok ressurser. Det store problemet hvordan vi bruker det. Men lærerforeningen liker jo ikke nødvendigvis de. Jamen, tusind tak for et rigtig godt og spændende oplæg. Jeg synes, det var utroligt interessant at høre om alt det datamateriale, du har. Det jo helt unikt i en international sammenhæng. Og jeg synes, det rigtig interessant at høre, hvordan du kan påvise sammenhængen mellem de forskellige parametre, som du påviser sammenhængen mellem. Hvis det går til at prøve at få dig til at udfolde for, det nu vi talt lidt om, hvad kan gøres bedre uddannelsesmæssigt, hvordan kan vi adressere de her udfordringer med at fremme kollektive forventninger hos fagprofessionelle. Hvis vi skulle prøve os at tale om, hvad er det, vi mangler forskningsmæssigt i forhold til at forstå det her. Du har nogle rigtig stærke og gode data, der viser nogle klare sammenhænge på baggrund af virkelig solide kvantitative data. Hvis vi skulle prøve at se på, hvordan vi nærmere udforsker de mekanismer, hvorigennem man signalerer og kommunikerer forventninger, både i kollektiv og til elever, altså både i faglige kollektiv og elever, hvis jeg kunne få dig til at sige lidt om, hvad er det for nogle typer af forskningsprojekter, vi skal sætte i gang yderligere med baggrund i det, vi nu ved, det du har præsenteret for os i dag. Hvis du skulle pege på en 2-3, eller bare et spændende forskningsprojekt, vi burde sætte i gang med det samme, hvad skulle det så være? Da jeg ganske sikker på at da vil jeg gått inn I noen skoler, inn I noen klasser, der vi for eksempel gjennom et kvantitativt materiale har identifisert for eksempel noen gode resultater. Her ser det ut til å gå bra. Og så vil jeg ikke bare observert, men jeg ville videofilmet nøye. Og mange timer, og kanskje hatt noen kontrastklasser, også klasser der det ikke fungerer helt godt. Og så sett nøye på det, og sett å begynne å finstudere hva er det lærere gjør forskjellig. Det handler litt om en type forskningstradisjon som vi ser har effekt på læring, og vi kaller det mikroteaching. Bryt ned lærerens væremåter til små ting, og så begynner vi å oppdage hva det egentlig dreier seg om. Altså, når jeg observerer virkelig dyktige lærere, altså bare hvordan de bruker blikket, de helt fantastiske, de skanner klasserommet regelmessig, de har full oversikt. Det et lite nikk til en elev, så den I gang igjen. Et lite tegn. Altså det så mange sånne små, nesten umerkelige ting, men som jeg overbevist om at betyr veldig mye for elever. Jeg kan jo sitte og observere lærere, og de har ordnet opp I noe som jeg ikke har sett. Selv om jeg bare observerer. Men hadde vi videofilmet, så kunne jeg kanskje ha spilt I sakte film, og så kunne jeg sett hva det var. Så det gir helt nye muligheter. Det vi også har brukt litt, altså vi har forsøkt litt I Norge nå, det og som kunne være en mulighet, det faktisk også å bruke virtual reality. Altså filme gjennom det, for eksempel hatt et kamera stående, et sånt virtual reality kamera stående på en lærer.
eller og samtidig på elever, for da kunne vi fange to virkeligheter. Så den nye teknologien gir helt andre muligheter enn vi har sett her før. Og jeg overbevist om at vi ville få med oss lærere på det her. Så det ser jeg som et fantastisk mulig prosjekt. Du vil ha et ferdig forskningsprosjekt? Nei, men... Det giver bare nogle perspektiver. Du kommer med sådan nogle nye tanker. Ja. Det handler om at du da kan fange ting som, altså det jo noen begrens, det jo fantastisk å ha disse store datasettene, men de har noen begrensninger. De kan si noen retning, men vi sier ikke noe om hva som egentlig har foregått. Men klarer vi nå å kombinere sånne store datasett med mer kvalitative studier? Og jeg tror da veldig på den observasjon videofilming som en stor mulighet. Da kan vi bruke de kvantitative datasettene til egentlig å bekrefte at vi her har funnet noe som bra. Vi kan vise at her det elever som presterer godt. Og så kan vi kombinere dem og virkelig se hva det de gjør. Og det gir helt unike muligheter. Og vi har for eksempel i Kristiansand, så fant vi et dagtilbud som fungerte ekstremt godt på de kvantitative datasettene, og så fant vi et dagtilbud som... Pent sagt, ikke fungerte særlig godt. Og så ga jeg en forsker hos meg i oppdrag å være en uke i hvert dagtilbud og observere. Hun fikk ikke noen opplysninger om hva som var det gode og det dårlige dagtilbudet, men hun, som hun sa, jeg hadde ikke vært der mer enn i 30 sekunder før jeg forstod det. Og når hun har de observasjonene, hun har krysset av for eksempel på hvor mange ganger hun hører der åpne spørsmål til barn i stedet for lukkede spørsmål og så videre, de viser jo at det helt radikalt forskjellige dagtilbud. De kvantitative datasettene kan bekrefte at det store forskjeller, og så begynner vi nå å forstå hva det som egentlig foregår. Og det handler veldig mye om de voksne som der. Det lik normering og så videre, det samme med kommunen, men helt ulik praksis. Der vi kan si at en praksis hensiktsmessig, og den andre ikke hensiktsmessig. Den type studier tror jeg vi kunne hatt mye mer av. Det står det om i det numret der, ja. Det gjør det kanskje, Ole. I må gjennom lese titlen i Heileia. Det et spørsmål bak, langt bak her. Oi, oi! Jag tänker på det här med videoobservationer som jag också tror kan vara ett gott komplement till kvantitativa studier. Men jag tror att vi ska utnyttja teknologi än mer också vid videoobservationer genom att bruka för exempel computer vision eller där man kan läsa av gester, facial recognition och så vidare. Som där man också kan kvantificera observation eller videoobservationer. Där tror jag att man kan gå ytterligare ett steg längre. Helt säkert. Så det syns jag vi ska arbeta. Ja. Kan du komma med den mikrofonen? Eller? Den ser väl ändå ut. Nej, jag tror inte. Jag tror inte att vi ska gå på det här. Det er godt, at det fast med nogen. Er der nogen, der har en sidste kommentar? Nogle ungdomskommentarer op fra bagerste række? Er der det? Vi har en PhD-studerende, der sidder deroppe, der simpelthen snart kaster sig over de her data med ungdomsperspektiver på. Spændende, spændende. Ja. Nej, jeg vil sige, at vi er simpelthen så glade for... Også det sidste, du kom med her, fordi det drejer sig jo om, synes jeg, at I ved godt, at der ligesom inden for forskningen har kørt en kamp imellem de onde med de kvantitative data og de bløde med mikrofonerne, ikke også? Og så tager man ud og spørger, hvad synes du? Og det ser vi også i medierne hele tiden, hvordan føler du, hvordan har du, og sådan ved efter kampen, ikke også?
Altså, der er det er rigtig interessant at få blødt det der op med, og du siger allerede, at altså, kvantitative data, de er vanskelige at indsamle, det koster rigtig mange ressourcer at få dem samlet ind, og, men der skal noget mere til, hvis det skal være helt, helt fint, ikke også? Og det er ikke automatisk mikrofonholderi, vi snakker om. Og det her, tit synes jeg, det har været det et bud, man kommer med, ikke også? Man kalder det så interviews selvfølgelig, eller fokusgrupper, eller et eller andet sådan, hvis det skal pæves lidt op. Men videoobservationer, det er altså ikke at kæmpe sag, og det er faktisk noget, forskningen satser på for tiden også. Humaniora, vi har i Danmark noget, der hedder DIC-HUMLA, eller DIC-HUMLA 2.0 osv. Altså humanistisk forskning, som har satset meget, og det vil samfundsvidenskab også til at satse meget på, altså ud over registerdata, som vi jo har arbejdet rigtig meget med, men andre former for digitale data, fordi det bliver vejen frem at kombinere det med de store kvantitative undersøgelser eller registerundersøgelser. Så jeg vil bare invitere jer, hvis nogen af jer kunne have interesse i at være med i sådan et projekt, så tror jeg simpelthen Søren at sponsorere et men vi er jo samlet i dag for at høre Thomas, men nok så meget også for genren med, at teori, forskning, møder, praksis på et ligedannet grundlag og i et samarbejde. Så det er jo det, vi vil også gå videre med sammen med Thomas her efter i dag og intensivere vores samarbejde med praksis. Så hvis nogen er med interesseret i nogen som helst former for undersøgelser, samarbejde, whatever, så skal I bare give et pip, og så snakker vi om det. Skal jeg lige have rejst nogle ressourcer måske ind imellem, men det skal vi nok klare, efter vi skal ud i skoledaget også. Så, jeg vil bare samlet sige tak for i dag. Den her del, der kommer jo så i dag, der er annonceret en lille forfriskning og en godbid bagefter. Og det er rigtig fint, at vi bliver færdige lidt før tiden, fordi så kan Thomas også nå at være med i det, inden han skal med flyet til Oslo. Og det er faktisk sådan, at vi skal køre væk som en, så det er helt reelt. Vi skal hjem. Nej, jeg skal til Tromsø. Ja, han skal til Tromsø. Men altså, det er altså kun lige for at vende stilen, fordi på mandag så tager han til at begynde at møde i København. Ja. Så han er min mand, men vi fangede dig i dag, og det er vi rigtig glade for, vi gjorde. Vi har faktisk lavet aftale om at fange dig nogle andre dage også allerede i fremtiden, så det bliver godt. Ellers vil jeg sige tak, fordi I alle sammen er mødt op. Jeg håber, I har fået noget ud af dagen i dag. Det er Aalborg Universitets slogan, viden for verden, i et ligeværdigt samarbejde med verden og skabe noget forskning, som kan gøre en forskel, som Søren sagde. Så det er vi rigtig, rigtig glade for, fordi der skal vi jo arbejde sammen for, at det kan lykkes. Og ellers vil jeg sige, nu er det tid til en lille forfriskning. Og der er både drinks med alkohol og uden alkohol til alle jer, der skal hjem til byen eller Sjælland eller et eller andet sted. Så I kan også deltage uden alkohol og få en lille udbygning. Nu sætter jeg alkohol. Men ellers velkommen tilbage. Vi håber at se mange af jer igen. Og som sagt, vi har været i Kina. Altså, vi hørte jo nok, at han også har været i Kina på den samme tur. Så vi har allerede en fælles Kina-oplevelse sammen med nogle af dagtilbudsfolkene, der er her i dag. Og vi har store planer om at lave, fordi vi blev inspireret af skolen, at lave en skoletur til næste år. Så det skal jeg også bare sige, hvis I får en løsning med det. Man spiser godt i Kina. Er der så Kina?